I denne videoen så tenkte jeg skal snakke litt om styrestrømmer og symbolene i styrestrømmen. Jeg har tatt med et skjema her. Dette er for øvrig en avhengighetskobling. Og så tenkte jeg vi skulle gå gjennom symbolene og hva de betyr og hva de komponentene egentlig gjør. Så helt til venstre her, både oppe og nede, så finner vi sikringen. Sikringen den har jo som oppgave å beskytte kabler og ledninger etter her mot overbelastning og kortslutning. De to som er her, som er merket F2 og F3, det er en del av motorvernet, så det er brytere som er plassert på motorvernet. Disse skal bryte da styrestrømmen, slik at hovedstrømmen også stopper ved overbelastning. Så motorvernet er koblet både i hovedstrømmen og i styrestrømmen som her, men selve bruddet skjer i styrestrømmen hvis det er et vanlig motorvern. Under motorvernet så finner vi stoppbryterne. Det er trykknapper som man kan betjene for å stanse motoren. Trykker man på de her, så lager man et brudd i en av de kretsene, alt etter hvem man trykker på, og da stanser motoren fordi kontaktoren faller ut. Og man ser jo da at de tingene som skal stanse, de er koblet i serie. Og under her så finner vi de tingene som skal starte motoren, altså startbryterne, som er merket S2 og S4. Og holdekoblingene som skal sørge for at det holder seg inne når man slipper startbryteren. For det er en trykknapp som detter ut igjen når du slipper den. Så holdekoblingene her, Q1 1314, Q2 1314, startbrytere S2 og S4. Her på den her så er det en ekstra bryter som er merket Q1. Det er da en avhengighetskobling. Det er en hjelpekontakt som gjør at den kontaktoren her, den er avhengig av at Q1 er allerede aktivert. Hjelpekontakter, de finner du på kontaktoren, og de finnes også som normally closed, så man kan få andre funksjoner ut av det. Helt nederst så finner vi stort sett det som skal styres, og i vårt tilfelle så er det kontaktorspolene Q1, Q2. De er da merket litt annerledes, merket A1 og A2, og da vet du at det er en kontaktorspole. En spole den blir magnetisk når den får påsatt spenning, og da vil den magnetismen sørge for at alle bryterne på kontaktoren de blir lukket hvis de er normally open, og de blir åpnet hvis de er normally closed.